Det blir veldig spennende. Tarje er jo klart favoritt. Hun har prestert I finalen på herrer. Men Doro er Doro. Ja, hun er, kommer sikkert til å kjøre litt tøffere til første skudden nå. Vi ser om hun har kapasitet til å matche Tarjei her. Tarjei har vært veldig rask, men der står mye på spill her nå. Vi hørte Marte. Nå det litt prestisje på vegne av gutta for Tarjei. Han blir bom jo her, så det bra for Tarjei. Ja, her ser vi blinkene. Bommer, bommer! Og så han nesten ferdig. Da det faktisk veldig jevnt. Og så det Tarjei som først oppe. Og setter den, og da blir det Tarjei Bø som tar det. Og Virer, hun rask med det siste skuddet. Men slaget jo tapt når Tarjei treffer. Ah, frisk duell. Tarjei Trondheim var ferdig, som vi så da Selge var tidligere her. Bare smil, da.